Beto uten fall i dag. Det har blitt 1994. Espen Bredesen verdens beste hopper. Men det det finske vidunderbarn Tony Niemin som svever ned til landing på 203 meter i Planica. Fra 1987 og 24 år fremover blir samtlige verdensrekorder satt akkurat her. 20. mars 2005 en helt unik dag